Det tror jeg det fineste jeg blandet på deg, hører du ut med. Kjære Trondheim, og alle dere som har kommet her fra andre plasser. Tusen hjertelig takk. Det har vært en kjempefell. Jeg håper dere har koset dere. Nei, det ikke ferdig, Tusen hjertelig takk, alle sammen. Vi snakket om Garderoben om et mulig 50-årsjubileum. Hør så. Herregud. Tusen takk skal dere ha! En av dere som heter Marie Rockwell! I do it and you're still in love!
Hvordan skal vi synge sammen?